Hei sann, i dag snakker vi om sykkellykte og tar utgangspunkt i den lykta her fra Phoenix. Den på 1800 lumens, og det lyset som vi ser her, ganske kraftig. Du lyser langt inn gjennom skogen, og du vises veldig godt på veien. Du vises så godt på veien at det er problematisk å kjøre full blås i så kraftig lykt rett mot folk. Så da er fordelen her. Når jeg ser på veggen, så er det en øvre kant som er helt definert, som gjør at det går an å stille den lykta der, sånn at du ikke blender trafikk som kommer imot. En annen ting som er kjempelurt med lykta er displayet oppå her. Nå ser du at den står på full pinne, og da lyser den i 1 time og 13 minutter. Så kan jeg gå ned litt, der er vi på 3 timer og 42 minutter, 9.37, og over 20 timer hvis vi klarer oss med såpass lite lys som det der. I tillegg, hvis at du har full blås, og ser at det begynner å bli lite batteri, så kan du bare blende eller dimme ned litt, så at du vet at du har nok strøm til at du kommer igjen. Men lykta tenker på det ved at når du har lite batteri igjen, så blender den ned, eller dimmer ned automatisk helt mot slutten, så den forlenger driftstida da. Det er noe av fordelen med lykta. En annen ting er at den har fjernstyring her, som gjør at du kan bruke den lyshornet. Du stiller også opp og ned i her, hvor mye lys du skal ha. Så den fjernstyringen er grei. Lykta har også alarm, faktisk. Hvis vi trekker ut en liten sånn nøkkelsak her, så kvitterer lykta med at den nå har slått seg på. Skal vi la den stå litt randet, og så skal vi sjekke som skjer. Da har vi latt lykta stå litt randet, så skal vi se om vi ser noe at vi rister på den. Da kvitterer den på at den har merket at det er noen som har ristet i sykkelen. Og nå går alarmen da. Sånn ja, da kan vi stenge alarmen. Så det er første sykkellykta vi har brukt, som har alarm innebygd i sykkellykta. Altså, vi har testet over 100 sykkellykte i over de 25 årene som vi har drevet å teste lykte. Vi har aldri testet en så avansert lykt som denne. Den har rett og slett all slags funksjoner. Det er klart at det er jo en del penger vi snakker om. Det koster opp imot 1500 kroner for den lykta her, og det synes jo kanskje sikkert mange er dyrt. Det finnes en litt enklere variant også, den lykta her, som har mye av de samme funksjonene og sånn, uten et telleverke da, og som koster godt under halvparten av det den lykta her koster. En annen stor fordel er at vi ser at den lyser rett ut til siden. Mange lykter lyser bare fremover. Her er det også lyset siden, det er bra. Og i tillegg at hele lykta er i ett stykke, at du slipper å ha et separat batteri som ligger dinglet ved siden av, er også en stor fordel med den lykta her. Så der har vi kjempebra lykt, som jeg egentlig ikke har funnet noen negative sider ved, annet til at det er en del penger da, 1500 kroner for en sånn lykt.